Ok, da skal vi se på løsningene på de her tre oppgavene. Det øverste tallet på brøken er jo telleren. Telleren står på topp. Streken som står i midten kalles for brøkstrek. Det nederste tallet kalles nevneren. Og hele greia kalles for en brøk. Og i dette tilfellet så er det en ekte brøk. Og vi kan lese den. 3 åttedeler. Det går selvfølgelig an å tegne den nå. I oppgave 2, der skal vi lage tegninger av brøkene, og en fjerdedel, den er jo ganske lett å lage. Du tar bare en sirkel og så deler den sånn. Og så skraverer vi en av de fire bitene. Da har vi laget en tegning som representerer en fjerdedel. 2 femdeler. Ja, det er litt vanskelig å dele sirkler i 5. Du kan også, som vi har gjort her, bruke en rektangel. Det er kanskje enklere å få til. Jeg prøver å lage 5 deler her, men helt rett blir det aldri. Men det er sånn cirka. Men her er det da delt i 5, og vi skal ha 2 av dem som skravert. Her er det da 2 femdeler. Og så er det 3 femdeler. Jeg prøver å lage en sirkel likadan som i sted. Litt smalere her nede enn når jeg tegner tredjedelene. Sånn cirka. Og 3 av delene skal være skravert. Jeg kan gjerne ta den og den og den. Det er helt uvesentlig når man tegner, altså. Det kan være lurt at delene står inntil hverandre. Men man må jo se da at den er delt i akkurat i 5. Og at de delene er omtrent like store. Det er da et eksempel på en tegning av 3 femdeler. Gi et eksempel på en ekte brøk, en uekte brøk. Det er da skal telleren være større enn nevneren, så jeg kan ta for eksempel 8 tredjedeler. Det er en uekte brøk fordi telleren er større enn nevneren. Tallet på toppen er større enn tallet der nede. Blandet tall, ja, for eksempel 2 og 1 sjudel. Det er jo heltall og en brøk. Og en ekte brøk, da skal bare telleren være mindre enn nevneren. 3 tideler for eksempel. En ekte brøk. Så når du går videre i din ferd inn i brøkens verden, så er det viktig at du lager deg oppgaver sånn som dette, sånn at du kan høre deg selv i om du har skjønt lærestoffet. Selv om ikke det finnes i lærebøker og sånt, så ta nå selv og lag oppgaver der du må sjekke at du faktisk kan de begrepene som vi snakker om. Ok, det var løsningen på oppgavene som hadde med brøk, hvordan man setter navn på de forskjellige delene av brøk, tegne en brøk, ekte brøk, uekte brøk og blandet tall. Så går vi videre.